på Super Nintendoen, SNES da, for det uinnvidde, så trykket du opp og ned. Nei, da den... Mens en vanlig original Nintendo, så trykket du den inn i. Ja, det den nesa her, det nes. Yes. Inn, og så måtte du... Ja, ja. Altså, hvis du ikke trapp, så var det gjerne å ta den ut da. Ja, ja. Så trykk den inn igjen. Det perfekt. Den skal være akkurat nær kanten der. Yes. Ja, det jo styret som har vært med der, ass. Og så måtte du ta noe, og for den fjerde gikk. Så måtte du ta noe, så måtte du stikke inn i mellom. Nei, jeg tok, holde tok vare på tingene mine. Da gjorde du det, ja. Men du, jeg har jo min Nintendo ennå. Og, yes. Og apropos dere med rage og rage quit og sånn. Jeg var en veldig sint unge når det ikke gikk veien for meg. Men jeg var jo, sinne gikk jo innover. Jeg tok jo selvkritikk og bare... Du skadet deg selv innvendig. Jeg måtte få ut energi på en sett og vis. Det massivt med tegner, altså bitemerker i den. Smakene og sånt. Yes. Du var en biter. Det du ser hjørnetannet mi, typ. Du var en biter. Ja. Det noen av dere, det en egen greie. Jeg kjenner noen som var en sånn biter. Jeg ville jo ikke slå noen eller noe, eller noe, eller noe. Jeg ville jo ikke skade meg selv. Beite i skiten. Ja. Fy faen. Hva er ditt tidligste gaming-minne da? Den tar vi rundt bordet. Så. Super Mario, egentlig. Det er Super Mario. Ja, Super Mario. Er det første Nintendoen? Yes. Mm. Du også? Super Mario, ja. Nei, nei, faktisk. Jeg fikk en i seksårsgave, så da begynner jo å huske på ting. En av de aller, aller første, det er faktisk denne pongen. Åh, den jo er. Det var jo starten. Det var jo en sånn boks-TV vi hadde hjemme. Ja, det var kult, ass. Ja, ja, den har vi jo aldri prøvd. Ja, det har vi sikkert aldri prøvd, ja. Ja, ja. Kult. Jeg hadde en fetter, som jeg har nå fremdeles for så vidt. Han hadde jo en sånn Amiga. Og der var det et sånn sandvolleyballspill som jeg synes var helt fantastisk. Det var jo bare en kontroller og to knapper, that's it, egentlig, frem og tilbake. Og jeg synes det var dødskult. Og så tenkte jeg en dag, jeg kunne tenke meg å se bilder fra det spillet. Jeg fikk som en sånn, du vet da, når du ser på hva en plutselig er rolig, og så bare, åh, jeg begynte å tenke på det. Hæ, lurer på hva det heter om jeg finner på nettet. Selvfølgelig finner det. Vet du hva, jeg skrev Amiga, så skrev jeg Beachvolley. Vet du hva spillet heter? Beachvolley. Beachvolley. På Amiga. Ja, men det var ikke så mye, det var ikke så avansert før. Husker du Winter Games? Dash. Ja, ja, ja! Kom igjen! Oi, svarte du snakker Winter Games. Ja, ja. Det var skiskytting og hopp, vet du ikke? Det var jo sånn OL-spill. Ja. Og hvis du ikke trakk det riktig, så bare får du ut for kanten. Det er jævlig oppspillet. Faen, det var tider. Vi hadde sånn boksespill, husker jeg. Hadde du punch out? Ja, punch out! Jeg kom på det, men for jeg... Du måtte lære deg sånn der... Yes! Jeg lurer på om jeg lånte spillet, da. Det gjorde du helt sikkert. Fikk jeg det tilbake? Ja, det gjorde du, for jeg hadde det ikke. Men jeg gikk gjennom det spillet til slutt. Jeg slo Mark Tyson på slutningen der. Fy faen, det var en gledens dag. Ja, det var det. For det var ikke bare. Nei. Han slår deg jo ned på ett slag. Du må jo bare unngå slag hele kappen, så å si. Jeg hadde Atari. Hadde Atari, ja. Atari. Smurfespill var det eneste spillet jeg hadde. Oi, oi, oi. Ja, ja, ja. Det var en sånn slange, jeg husker det som at det var en sånn slange der som var firkantig. Selvfølgelig var en firkantig, det var ikke mye annet som... Firkantig slange. Og det var vel det jeg hadde først, så vanlig Nintendo, jeg hadde en 8-bits, det er ikke det, det var den første. 16-bit, 8-bits. Jeg tror det var 8-bits. Ja. Noe sånt. Jeg hadde aldri de Amigaene det, dessverre, det hadde naboen. Det fikk jeg. Lotus, kjør de der bilspillene, og faen, det var tider, ass. Ordentlig artig. Du måtte bytte 4 disketter for å få spilt hele spillet. Ja, stemmer det. Ja, ja, ja. Du hadde den sånne der kassett, sånne der diskstasjon, bare åpne opp, og så der de har Lotus 1, 2, 3, 4, 5, 7, 9, 10. Da kan du begynne å spille. Diskett, takk. Neste brett. Det var jo rangert som den gode gamle kakeoppskriftet, som gamle folk har egentlig en sånn rødt. Skal vi se, der er den kaka, ja. Sånn var vi brukt på den. Ja, Snake er vel også en av de tidligste spilte på sånn stor flopp i de store gamle. Snake på mobilen. Ja, jeg spilte bare på mobil. Åh, vi hadde jo... Datarom når jeg gikk i 9. på prøvde på PC nå, men det var mye hardt på mobilen. Ja, ja. Jeg fikk ikke mobil før jeg var 16, tror jeg. Nei, det er ikke heller. Jeg kjøpt min. Konfirmasjonspeng, tror jeg. Verensåren 99. Kjøpte jeg Motorola CD920. Og jeg lånt Motorola til mamma først, jeg. Og så fikk jeg meg Nokia når jeg flyttet igjen inn fra den. Du går på skole. Jeg kjøpte også Nokia, den der. Er det 1611 den het? Jo. Den der som var litt stor, med en liten antenne på bare. Ja, for det var 3210 som var den første som kom uten antenne. Ja, det kan stemme. Den var litt tjukkere akkurat på skjermen der. Så den vi kallte for banan, det var den første som var sånn der ut, du kunne dra ut, og så var den litt kurva. Ja, det var den Matrix-filmen. Ja, den hadde søstersen, husker jeg. Ja.
Og sånn grønnaktig farge. Det det sånn, ja, den var grønn, ja. Ja, den var grønn. Ja. Apropos Matrix, det dårligste jeg kjøpte, det var Matrix-frakken. Ikke... Kjøpte du en Matrix-frakk? Oi! Oi, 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 kan ikke vi dra frem den igjen da? Jeg ga den til min daværende svigebror. For han var 15 år yngre enn meg, jeg fant ut at det går ikke an. Nei, nei, jeg skjønner. Nei, du skjønner at Matrix var kult som faen, og yes. På den tiden så var jeg litt sånn mørk, litt, litt black metal, litt gotisk. Og, Når kom den filmen? Gud vet. Det gjør han nok. Sjekker opp, vi kan ikke la det henge. Skal vi tippe? Vi tipper. Jeg tipper 90... Jeg har ingen referanser å holde på. Og vi er der, ja. Vet du hvor gammel jeg var? Nei, det går ikke. Jeg var 13 år. Og... 13 år? Mm. Jeg lurer på, jeg kjøpte den Matrix-frakken på... 99 da, på, ok, jeg var for 99 da. Leather... Hva, nei, hva det heter? Leatherman, er det en butikk som heter? Nei, det er en kniv. Mattis Skinn var en butikk som heter en gang i Trondheim. Så fikk vi valg det. De hadde sånn røykeutsalg de hadde på Karl Johan. Så da hadde de som Matrix-frakk berøykt utsalt for 250 kroner. Oi, oi. Så jeg kjøpte denne. Og jeg tenkte, det kul, for det bare på sånn metal-konsert, og bare mørkt på meg og svart på meg hele tiden uansett. Og så kom jeg hjem og så jeg på spillet, og så tenkte jeg, det her du for gammel til. Ja, det var det første jeg tenkte. Jeg hadde den aldri på meg i offentlig. Så ja. Hang den i skapet i fem år. På meg på en konsert. Heller. Lanseringsdato for Matrix. Mm. 98. Jeg gikk for 99, du gikk for 98, du gikk for... Ja, jeg tror vi er på 2000, men... ja, juli 1999. Åh, oh, so close. Jeg er så glad jeg skiftet fra 97 til 99 nå. Ja. Første PC-spillet du spilte da? PC-spillet? Ja. Solitaire. WoW, tror jeg. Ja, men vi tenker jo ikke over det, men det... Min sweeper. WoW og Diablo, tror jeg. WoW. Jeg husker når du skjønte min sweeper, hvor artig det egentlig er. Åja, du var der du, ja. Ja, ja, ja. Jeg brukte årevis på å bare trykke og bare, bom, å, se hvor mye jeg fikk gjennom nå. Og så bare, etter hvert så begynte jeg å skjønne de tallene, bare, det er jo faktisk ganske interessant å prøve å få hele brettet til å gå opp. Ja. Så det kunne jeg, det klarte jeg. Det var, jeg synes det var kjempeartig. Jeg liker jo Sudoku den dag i dag. Ja, det hater jeg igjen. Weird. Og så, hva det var, jeg hadde, Age of Empires, sånn der strategi. Åja, Heroes of Might and Magic. Det har du nå, ja. Det spilte jeg. Ja. Men det var før, det var før. Det var før, ja. Ja, ja, det var før. Det var et kvarter siden, ja. Så det var faktisk kanskje før, det var jo før WoW da, obviously. Det var det absolutt. Jeg spilte et spill som heter Road Rash. Det var motorsykkelspill der det gikk jo, og noen kunne slå ned folk med kjetting og spark dem av veien og litt sånn forskjellig. Det var litt... Jeg vet ikke, teller det... Super GTA, liksom. Teller det mot Jaffas BMW? Åh! Det spilte jeg også! Fun fact om den, ja. Som jeg lærte i dag. Oi, selvfølgelig. Ja, hører på radio. What are the odds? Yes, du vet, husker du stemmen? Hvor kommer ny Mojafas BMW? Ja. Ok, her kommer jeg. Det er det samme fyren. Vet du hvem som har stemmen? Den norske stemmen? Nei, jeg vet ikke det. Det er han som er Mojafas, eller dere der. Det er Saeed Ali. Nei! Er det? Mm. Det som jeg synes var enda hvert år, vet du hvem som er jenta? Det er det, ok, her kommer jeg. Eller, du har ikke noe gummi. Det er Marte Stokstad. Sier du det? Oi! Mm. Ja. Men, ikke, men hæ? Hvor kommer det spillet egentlig? Ja. Ja. Mm. Det kommer til, ja. Det hørtes veldig spesielt ut. Martin Stokstad er jo eldre enn oss, så vidt jeg vet. Jo, jo, men... Jo, jo. Nei, det var fantastisk. Du har ikke noe gummi. Var ikke noe sånt da? Jo, jeg tror det var. Åh, vi fader da.